Russerne øver på medaljeseremonien nede i Sotsji by. 5 mil unna, oppe i fjellet, skal Emil Egle Svendsen gå for gull på sprinten lørdag. Og klarer han det, må han bruke hviledagen sin på å reise ned til Olympiaparken for å motta folkets hyllest. Ja, det er veldig kinkig, for det går jo noen timer med på akkurat det. Og da skal vi jo gå løp dagen etter igjen. Jaktstarten går jo dagen etter der igjen, så det er ikke helt ideelt. For det kan bli travelt for trønderen som kjemper om medalje i 6 øvelser. Med full pott må han bruke nærmere 1 døgn på reising og venting. Når det er OL så må man bare finne seg det programmet som er og gjøre det beste ut av det. Man lader jo opp til OL for å tåle tingene her, og det liksom, totalpakken er veldig, veldig stor på en måte med tanke på belastning, men det må man bare tåle.